Vi ønsker velkommen til et webinar om tillatelser til kvotepliktige utslipp med tilhørende overvåkingsplaner for fase 4. Her agenda for dagen. Mitt navn Jannicke Øen, og jeg vil ta dere gjennom de tre første punktene på agendaen, før jeg overlater ordet for mer detaljer om skjemaene og maler til mine kollegaer Øyvind Rasmussen og Mona Rødland. Ja. Til slutt så vil jeg gi dere en huskeliste helt på slutten av dagen med hva vi tenker dere kan få ta med dere hjem igjen etter dette møtet i dag. Før vi går inn i presentasjonen her, så tar vi litt praktisk om gjennomføring av webinaret. Dere kan stille spørsmål underveis i arkfanen spørsmål og svar som dere finner til høyre i skjermen deres. Det er fint om dere skriver hvem dere er og hvem dere representerer. Og hvis dere ser spørsmål som dere selv også lurer på, så kan dere stemme, og noen andre har stilt disse spørsmålene i chatten, så kan dere stemme på de spørsmålene. Vi vil samle opp disse spørsmålene underveis, og så tar vi da en pause midtveis i foredraget i dag, og prøver å samle opp svar som vi tar etter denne pausen. I etterkant av webinaret så vil vi legge ut presentasjon og opptak av dette webinaret på nettsidene våre, som vi har lenket til her nede på denne siden. Så til tema. Ny fase. Hva betyr det for de kvotepliktige? Det er jo ikke nytt for dere at vi nå er inne i fase 4 av EUs kvotesystem. Det startet 1. januar 2021 og varer til 2030. Det har jo vært mange høringer på regelverk som må implementeres i norsk rett for å få på plass overordnede regler for overvåking og rapportering av både utslipps- og tildelingsdata. Som dere vet, så har vi hatt stort fokus på tildeling så langt, og det har vært mange runder med både dere, EU, ESA, kommisjonen og alle mulige involverte. Og dette har jo gått utover arbeidet med og oppdatere skjemaene våre på Altinn. Og det er derfor først nå, beklageligvis, at vi er klare for å dele oppdatert skjema for ny endret tillatelse på Altinn med dere i dag, som dette møtet handler om. Før vi går til skjema, så vil jeg si litt kort om både veileder og regelverk knyttet til dette. Det er utarbeidet to forordninger om overvåking og rapportering av kvotepliktig utslipp for fase 4. Den første, forordning 2018-2066, den ble gjennomført i norsk rett 9. januar 2020. Så er det også blitt utarbeidet og vedtatt en forordning som heter 2020-2085, som fungerer som et tillegg til 2018-2066. Denne forordningen venter på innlemmelse i EØS-avtalen og deretter på å tas inn i norsk rett gjennom klimakvoteforskriften. Og den angir noen krav som er gjeldende fra og med 2021 og ytterligere krav som gjelder for 2022. Og da har jeg satt opp her at dere kan se på fargekoder i en konsolidert versjon av MR-forordningen som jeg sendte ut da vi inviterte til dette møtet her. Så litt kort om veiledere fra EU til MR-forordningen. Kommisjonen har jo utarbeidet mange veiledere til MR-forordningen. Det blir gjort et stort arbeid for fase 3, og nå har egentlig arbeidet mest ligget i å oppdatere disse veilederne til å reflektere nytt regelverk. EU-kommisjonen legger jo løpende ut veiledere som er blitt ferdigstilt på nettsiden som jeg har lenket til nederst på denne siden her. Og som dere ser, så er det to stykker på vei, veileder 1 og 2, de er straks klare. Og så har EU-kommisjonen sagt at en veileder for biomasse, veileder 3, den er forespeilet skulle være ferdigstilt innen utgangen av 2021, men det synes vanskelig. Det diskuteres mye i EU, og samtlige EU-land har spørsmål til hvordan regelverket for biomasse skal løses rent praktisk, som denne veilederen da vil gi noen anvisninger på. Vi kommer mer tilbake til det. I tillegg så ser dere at det er listet opp veileder 4-7, som er oppdatert og allerede ligger ute på nettsidene til EU. Nå handler jo ikke dette møtet om verifikasjon, men vi har jo også invitert med noen verifikatører på møtet i dag, og tenker at det er greit å si noe om status for regelverket på akkreditering og verifikasjon også for fase 4.
Det samme modell som for MR-forordningen. Det utarbeidet to forordninger. Den første, 2018-2067, den gjennomført I norsk rett 9. januar 2020. Og 2020-2084, den gjelder som et tillegg til denne. Akkurat på samme måte som for tillegget til MR-forordningen, så venter denne her på innlemmelse I EØS-avtalen og deretter gjennomføring I norsk rett. Felles for de to forordningene som venter på gjennomføring eller innlemmelse I EØS-avtalen, det at vi håper og tror at disse to kommer opp på neste møte I EØS-komiteen, som 4. desember. Og da vil det gå fort at det innlemmes I norsk rett. Kort om veiledere fra EU til AV-forordningen. Dette ikke en uttømmende liste, men jeg har I hvert fall satt opp noen som det kan være greit for dere å vite om. Det laget en oppdatert veileder på verifikasjonsbesøk. Den klar, men foreløpig ikke publisert. Og så det også mange som på vei. Og I tillegg til dette så det jo maler og verktøy og så videre som EU-kommisjonen jobber med, som de også løpende legger ut. Og igjen, det den samme lenken her nede til de publiserte versjonene. Som dere ser så det I hvert fall forespeilet at mye skal skje innen utgangen av året her da, fra EU sin side. Så det, hva har det for skjema, hvilken betydning har nytt regelverk for hvordan skjema ser ut? Hvordan kan dere sikre at dere har tillatelser som I tråd med det? Og da kan det være greit å bare gå tilbake til å tenke overordnet på Altinn-skjema, som selve navet I hvordan dere kan få en tillatelse. Dere jo kjent med skjema allerede. Dere søker og melder om endringer I skjema. Så det sånn at informasjon fra dette skjema, når dere sender inn, så går det til vårt saksbehandlingssystem. Og når vi ferdigbehandlet informasjonen I dette skjema, så får dere en ny versjon av tillatelsen. Det lages I vårt saksbehandlingssystem. Det blir da laget en PDF til dere. Den legges samtidig ut på norske utslipp. Og skjema blir sendt I retur til dere og tilgjengelig for dere igjen I Altinn. Nå har jeg markert med en liten stjerne for å si hva skjema dekker. I skjema så følgende implementert, og da igjen det disse fargekodene jeg har satt opp her I henhold til konsolidert versjon av MR-forordningen som dere har fått tilsendt. Da det da krav fra forordning 2018-2066 markert I grønt, og krav fra forordning 2020-2085 gjeldende fra 2021 markert I blått. De da I skjema. Da lurer dere på hva med biomasse? Krav I forordning 2020-2085, som gjeldende fra 2022, I hovedsak bærekraftskrav til biomasse som kommer fra det reviderte fornybardirektivet. Disse foreløpig ikke implementert I skjema enda. Og som jeg var inne på, så avventer vi utfallet av diskusjonene I EU når det gjelder oppdatering av veileder 3. I tillegg til dette så foregår det også mye diskusjoner på godkjenning av sertifiseringsordninger med mer fra EU sin side. Så vi ber dere egentlig merke dere at det ikke noen endringer krav til rapportering for 2021, men det slik at Red 2-kravene vil gjelde for de kvotepliktige virksomhetene gjennom MR-forordningen. Så vi oppfordrer dere til å forberede dere på det som kommer ved å lese mer på EUs nettsider om frivillige ordninger som vi har lenket til her. Eventuelt også kontakte leverandører for dokumentasjon. Og vi kan jo si at vi følger med det vi kan I de fora, har løpende kontakt med departementet om innlemmelse, og vi jobber også å høre på hva som skjer I EU-grupper på diskusjonene rundt veileder 3. Så vi vil jo informere dere så snart vi vet noe mer om dette. Men så til skjema. La oss starte med å si at verden ikke helt forandret sammenlignet med fase 3. Det ikke gjennomført store endringer I regelverket sammenlignet med fase 3. Det ingen nye aktiviteter, og det samme metode eller modell med metodetrinn den består. For noen virksomheter vil det være endringer, men det kommer vi tilbake til. Når det gjelder Altinn-skjema, så det samme oppbygging og funksjonalitet som dere allerede kjenner med skjemasider. Det markert med gult der hvor det mangler informasjon eller dere må legge inn noe.
Det en siste side med opplasting av vedlegg og innsending, så dere kjenner igjen dette. Men vi har jo gjort noe i skjema som vi vil dere skal merke dere. Altinn-skjema oppdatert på flere måter. For det første har vi gjort ganske mye på hjelpetekster. Vi har oppdatert flere av dem. Og de kommer dere til hvis dere trykker på spørsmålstegnet ved siden av en overskrift, så som jeg har markert her i bildet til høyre. Så det slik at for noen metodetrinnkrav bare nummereringen oppdatert, uten at innholdet i kravet endret. Et eksempel på det karbonater, det kommer vi tilbake til. Så har vi utvidet noen nedtrekksmenyer i skjema. Her må dere selv velge det som gjelder for dere. Da har vi et eksempel på gassanalysatorer som vi også kommer tilbake til senere. Og så kan dere også merke dere at vi har fått et nytt arkivnummer for hver av sakene deres. Det vil dere ikke se når dere inne i skjema, men det vil dere først få beskjed om når dere sender inn skjema. Da får dere en kvitterings-PDF hvor det arkivnummeret oppført. Og dere vil også se det på første side i tillatelsen når dere får tilsendt den. Hva må dere gjøre? Alle som har en tillatelse til kvotepliktig utslipp må sende inn skjema. Enten ved at dere bekrefter at dere ikke har noen endringer fra fase 3 til fase 4, eller på vanlig vis at dere søker eller melder om endringer i henhold til artikkel 15.3 i MR-forordningen. Dette fordi vi ønsker å gi en ny versjon av tillatelser til alle som dekker fase 4. Og bare satt det opp her bare for å minne om at vi vil jo kun fatte vedtak og ta gebyr for de sakene der det vesentlige endringer. Når dere først inne i skjema, så oppfordrer vi dere til å også dobbeltsjekke tekst og referanser i tillatelsene deres, for eksempel om prosedyrene deres dekker alle kildestrømmer, og om beskrivelsen av den kvotepliktige virksomheten faktisk dekker dagens situasjon. Så hvordan skal dere angi at dere ikke har noen endringer? Hvis det verken endringer i regelverket eller endringer ved virksomheten som påvirker tillatelsen og overvåkingsplanen, så det fint om dere kan bekrefte det på skjemaside 1.1. Og da har vi laget et eksempel her som dere kan se på, hvor det da bare angitt med fritekst en bekreftelse på det. Og som jeg sa, ved endring så etter 15.3 i MR-forordningen, så angir dere dette ved å trykke på vesentlig endring og skrive i tekstfeltet kort om hva det dere søker om å endre. Når skal skjema sendes inn? Vi anmoder om at dere sender inn skjema i Altinn så raskt som mulig, og helst innen 1. desember 2021. Og det et kort tidsløp, men det rett og slett for at vi skal kunne tilrettelegge for oppdaterte rapporteringsskjemaer og åpne disse for dere innen utgangen av januar 2022. Jeg har satt opp en tidslinje her, hvor det viser hva som skjer da, altså at dere sender inn skjema for ny endret tillatelse innen 1. desember, så går det over til saksbehandling hos oss, så vil dere motta et vedtak eller brev med en ny versjon av tillatelsen. Og ut fra det så gjør vi uttrekk av informasjon i tillatelsen til rapporteringsskjemaene som da gjøres tilgjengelig for dere innen utgangen av januar 2022, slik at dere skal ha tid til å rapportere og gjennomføre verifikasjon av utslippsrapporten for 2021 innen fristen 31. mars 2022. Det dessverre ikke noen muligheter for å utsette den rapporteringsfristen da den nedfelt i EU-regelverk. Så hva så med ubehandlede søknader og unntak gitt i fase 3? Det jo en del av dere som allerede har sendt inn søknader som ikke blitt behandlet av oss ennå. De nå returnert til dere for at dere skal få med endringer i skjema som vi nå har fortalt om. Og endringene i søknaden dere allerede har sendt inn, de blir da ikke slettet i skjema. Så når dere sender det inn, så ligger fortsatt den informasjonen der. Hvis dere allerede i ferd med å ha begynt på en søknad som dere ikke har sendt inn, så kan dere fortsette å jobbe med den. Men ta gjerne kontakt med saksbehandler hvis noe skulle vise seg feil ut, og vi setter veldig pris på om dere da sender med et skjermbilde så vi kan hjelpe dere å finne ut hvor feilen Så til unntak gitt i fase 3. De som har kildestrømmer eller utslippskilder med unntak fra metodetrinnskravene i MR-forordningen i fase 3, dere må enten bekrefte at vilkåret for unntak uendret, eller søke om et høyere metodetrinn.
Vi trenger ikke å få tilsendt dokumentasjon på urimelig kostbart eller teknisk umulig på nytt, men dere må redegjøre for at forutsetningene for unntaket som blir gitt de samme som i fase 3. Og da ber vi dere om å gjøre det i fritekstfeltet under endring av tillatelse på skjemaside 1.1. Eventuelt, hvis dere har mer å fortelle enn det tekstfeltet åpner for der, så kan dere vise til et eget vedlegg og laste opp det på siste side i skjema før dere sender inn. Det samme gjelder egentlig for unntak fra minimumskrav til analysefrekvens i MR-forordningens vedlegg 7. For de av dere som har fått unntak for det i fase 3, må dere enten bekrefte at vilkåret for unntak uendret, eller legge inn analysefrekvens i henhold til kravene i MR-forordningen i søknaden. Og da minner vi om at dere må huske på eventuelt oppdatere prøvetakingsplan med ny analysefrekvens. Og på samme måte så ber vi dere om å bruke fritekstfeltet for å forklare dette med at vilkår for unntak uendret eller eget vedlegg. Så til et unntak som vi ser behov for å gjøre noe med for fase 4. Ved vår gjennomgang av tildelingssøknader for fase 4 så har vi behov for å vite noe om energiinnhold. Og vi ser ikke at vi kan fortsette å gi unntak fra å inkludere nedre brennverdi i tillatelsene for kildestrømmer der faktoren inngår i metoder for å beregne tildeling av vederlagsfrie kvoter. Og fordi dette gjelder for, så må dere gjøre følgende på skjemaside 3.2. Dere må endre enhet for utslippsfaktor slik at den er angitt at den er per terajoule. Og for nedre brennverdi så må dere legge inn relevant omsøkt metodetrinn og enhet på i en egen boks på samme side. Vi oppfordrer dere til å benytte samme metode for overvåking og rapportering av utslipp og tildelingsdata, for eksempel simuleringsmodell for å beregne NCV i både overvåkingsplan og metodeplan, hvis det lar seg gjøre. Da skal vi gå over til mer detaljer i skjema, og her vil de ulike temaene kanskje ikke nødvendigvis gjelde for dere alle, men vi ber dere likefullt følge med på det. Hei, jeg heter Mona Redland og skal snakke litt om skjema. Urea har kommet inn i MR-forordningen for fase 4. Urea benyttes som katalysator ved rensing av NOx og er relevant for en del mobile rigger og terminaler, og muligens andre steder også som vi ikke har helt oversikt over. Reglene finner dere i MR-forordningen vedlegg 2 og vedlegg 4. I skjema må dere først gå inn på skjemaside 1.2 og legge til en ny rad, velge urea og riktig delaktivitet. Deretter fyller dere inn relevant informasjon i skjemaside 3.1 og legger inn faktoren fra vedlegg 4 i skjemaside 3.2. I tillegg må dere legge inn for eksempel måleutstyr for lagerbeholdning i skjemaside 2.1, dersom det er relevant. Neste tema er nitrogenfratrekk i fakkelkildestrømmer. I forbindelse med behandling av tildelingssøknadene innhentet vi informasjon om hvem av dere som tilfører nitrogen før fakkelmålerne. Måten tildelingsforordningen er koblet mot MR-forordningen gjorde at vi har sett på vår praksis for godkjenning av nitrogenfratrekk i fakler. Vi har korrigert en del tildelingsgrunnlag og ser at det finnes muligheter i MR for fratrekk av nitrogen, selv om man ikke har en veldig nøyaktig nitrogenmåler. I forbindelse med at tillatelsene nå skal oppdateres for fase 4, kan alle som har nitrogenspilling oppstrøms fakkelmålerne og som har en metode som er i tråd med regelverket på en eller annen måte, søke om å trekke fra nitrogen. De som har nitrogenfratrekk godkjent allerede, må også inn i skjema for å synliggjøre hvor det trekkes fra. Dette kommer jeg tilbake til. Slik vi ser det, åpner MR-forordningen for flere løsninger for å kunne trekke fra nitrogen. Det beste er selvfølgelig om dere har en nitrogenmåler,
Dersom måleren bra, klarer dere metodetrinnet. Med mer unøyaktig måler kan dere eventuelt søke et lavere metodetrinn. Dersom dere ikke har en måler, kan dere se om dere allikevel klarer kravene i MR-forordningen med et estimert nitrogenfratrekk. Estimeringsmetoden må i tilfelle beskrives i et vedlegg. Og unntaksmulighetene jeg her snakker om, de finner dere i artikkel 26 i MR-forordningen. For kildestrømmer som har metodetrinn 2A for bestemmelse av utslippsfaktor og nedre brennverdi, skal nitrogen trekkes fra i aktivitetsdata. Nitrogenfratrekket må da med i usikkerhetsberegningen for aktivitetsdata. Og for kildestrømmer som har metodetrinn 2B for bestemmelse av utslippsfaktor og nedre brennverdi, skal nitrogenet justeres i faktorene. Nitrogenet må da legges inn som mengder for fratrekk i simuleringsmodellen. Rapporterte aktivitetsdata blir da hele raten som målt med fakkelmåler, altså hydrokarboner og nitrogen. Vi har laget noen nye nedtrekk for kildestrømmer med metodetrinn 2A for faktor. Må dere inn i skjemaside 3.1 og velge enten om fratrekket estimert eller målt. For kildestrømmer med metodetrinn 2B for faktor, altså simuleringsmodell, må dere legge inn relevant informasjon i skjemaside 2.2. Og her vil dere finne mer informasjon i hjelpetekstene. For dere som har nitrogenmåler, må måleren legges inn i måleutstyrstabellen. Trykk på Legg til rad i skjemaside 2.1. Legg inn måleutstyret og spesifiser at det handler om nitrogen. Og for dere som estimerer nitrogenmengdene, må estimeringsmetoden beskrives i vedlegg og lastes opp på siste side i skjema. Og dersom nitrogenmengdene trekkes fra i aktivitetsdata, må dette også gjenspeiles i usikkerhetsberegningen. Så skal vi til online GC og IR-analysator. Vi har lagt inn et nytt nedtrekk i skjema for lettere å kunne sortere på hvem som har online GC direkte i kildestrømmen, hvem som bruker online GC på eksportgasslinja, og hvem som har IR-analysator. Alle som hadde analysemetoden som tidligere het online GC / IR-analysator, nå overført til online GC. Dere som fra før har fått godkjent online GC på eksportgass eller IR-analysator, må derfor endre dette i nedtrekket i skjemaside 2.2. I måleutstyrstabellen lå IR-analysator inne fra før, så der det bare de med online GC på eksportgass som må endre i nedtrekket. Nå tar vi en liten pause, cirka 10 minutter, og tilbake omtrent, hva blir det? Det blir 12.35. Og da starter vi med å gå gjennom eventuelle spørsmål dere har kommet med underveis. Ja, da vi tilbake, og vi har fått noen spørsmål, først og fremst om hva man gjør med søknader og skjemaer. Altså, det første spørsmålet gjaldt hvis man allerede har begynt å fylle ut en søknad og ikke har sendt den inn enda, om man må begynne på nytt. Det må man ikke. Man kan bare fortsette i skjema sånn som det er. Det vil bli oppdatert med de endringene som vi har nevnt nå. Og så det bare å sende inn, så ikke noe av den informasjonen dere har fylt inn allerede har gått tapt. Så da det bare å fortsette på det. Men vi sa jo det at hvis det skulle være noe mot formodning som blir feil i skjema, så send oss et skjermbilde, så kan vi hjelpe dere videre. Så var det et spørsmål. Hvis man har søkt om og fått tillatelse i 2021 allerede, det nødvendig å sende inn et skjema på nytt i Altinn? Og svaret på det ja, fordi vi ønsker at alle skal få en ny versjon av tillatelsen som har riktige referanser til nytt regelverk,
og at vi også ber om at dere bekrefter at det ikke noen endringer fra fase 3 til fase 4. Så det vil ikke nødvendigvis være så veldig stor jobb for dere, annet enn å bare gå kjapt igjennom skjema og bekrefte det i det endringsfeltet som vi nevnte, skjemaside 1.1, tekstfeltet der. Så har vi også fått et spørsmål om simuleringsmodell og fratrekk av nitrogen. Så da lar jeg Mona svare på det. Skal vi bare få med spørsmålet. Det en som lurer på om hvis man har metodetrinn 2B, altså simuleringsmodell, og ønsker å trekke fra nitrogen, om det mulig å trekke fra nitrogenmengdene i aktivitetsdata i stedet for i simuleringsmodellen. Svaret på det at slik vi har skjønt det, hvis dere bruker CMR-modellen, vil du merke, så det riktigere, så modellen riktigere hvis man trekker fra nitrogenet i modellen i stedet for å trekke fra i aktivitetsdata. Det derfor vi har sagt at vi ønsker at dere gjør det i faktoren i stedet for i aktivitetsdata. Hvis CMR sier noe annet om dette nå, eller dere bruker andre modeller, eller det andre ting vi burde vite om her, så søker dere om det, og så kan vi ha dialog rundt det. Her det ikke noe som skrevet i stein. Ja. Ja, det var det som hadde kommet inn av spørsmål til nå. Mitt navn Øyvind Rasmussen, og jeg skal ta og fortsette nå med de endringene i Altinn-skjemaet for fase 4. For en siste endring som vi skal nevne nå knyttet til karbonater. Og det mens da MR-forordningen for fase 3, den beskriver kun da håndteringen av uorganiske karbonatforbindelser eksplisitt, så det nå en endring med at den reviderte forordningen nå også håndterer organisk bundet karbon og blanding av karbonater og organisk karbon. Dette er da gjort i form av nye delaktiviteter, hvor det, hvor det tidligere var en delaktivitet, det nå tre delaktiviteter. Og for de av dere som ikke helt husker hva en delaktivitet så det altså da et sett av regler i form av usikkerhetskrav for aktivitetsdata og metoder for å fastsette faktorer som da gjelder for de ulike skildstrømmene. Og denne endringen den da først og fremst en presisering og tydeliggjøring av de mulighetene som Det 10 aktiviteter som omfattet av den endringen, og som jeg da har listet opp her. Og denne endringen gjelder kun for skildstrømmer hvor CO2-utslippet beregnes basert på innført material i prosessen, og ikke hvor det benyttes massebalanse. Og siden det mange av de som har disse aktivitetene som benytter massebalanse, så det egentlig i Norge kun de 4 første aktivitetene som jeg har listet opp, som blir omfattet av denne endringen eller påvirket av dette her. Og per dag så har alle virksomhetene som omfattet av den endringen kun regnende karbonatskildstrømmer. Og her har vi da allerede endret over til den delaktiviteten som gjelder for kun karbonater. Så for de fleste av dere så trenger dere egentlig ikke å gjøre noe i skjemaet. Et unntak da de som har kalk eller kalsinering av dolomitt og magnesitt, hvor det da har blitt en endring av metodetrinn for prøvetaking og analyse. For tidligere så var da metodetrinn 1 prøvetaking og analyse, mens det nå endret til metodetrinn 3. Og her må dere som omfattet dette må da selv ta og gjøre den endringen i skjemaet.
Da skal vi hoppe videre til vedlegg og maler. Og vi har jo tilgjengelig alle malene og malene for vedleggene på våre nettsider. Og det er utgangspunktet få endringer her. Vi har ikke gjort noen endringer i urimelig høye kostnader og teknisk mulig, eller tekniske krav til ikke akkreditert laboratorium eller forbedringsrapporten. Vi har heller ikke gjort endringer i nasjonale standard og faktor. Så endringene er først og fremst knyttet til prøvetakingsplanen, i tillegg til et nytt obligatorisk vedlegg for innført effekt. Og den nye malen for prøvetakingsplan, det har vi i fase 3, så var prøvetakingsplanen et Word-skjema som dere da sendte inn som en signert PDF-fil. Og for lettere å kunne hente ut informasjon fra prøvetakingsplanene, har vi nå gjort om skjemaet til en Excel-fil. Og dette gjør det da lettere for oss å sammenligne prøvetakingsplanene deres og det å sikre likebehandlingen. Prøvetakingsplanene skal dere nå sende inn både som Excel-fil og signert PDF-fil i Altinn. Men i første omgang så gjelder dette kun for nye og endrede prøvetakingsplaner. Altså om dere allerede har en godkjent prøvetakingsplan, som del av tillatelsen, så trenger dere ikke å gjøre noe nå. Men neste gang dere skal oppdatere prøvetakingsplanen, må dere bruke Excel-malen. Altså, dette gjelder også for en del nye prøvetakingsplaner. Og så det nye obligatoriske vedlegget for innført effekt. For alle med en kvotepliktig aktivitet som inneholder en grense på innført effekt, må nå laste opp et vedlegg som viser innført effekt per utstyr. Og dette må dere legge ved søknaden når dere sender den inn. Dette gjelder da 6 kvotepliktige aktiviteter som er listet opp her. Og denne endringen da gjelder for 75% av de kvotepliktige virksomhetene. Og når dere skal ta og sende inn dette her og beregne innførte effekten, så må dere gå til klimakvoteforskriften i paragraf 1 i første kapittel, hvor dette er beskrevet og hva dere da skal ta med her. Mange av dere har jo allerede sendt inn oversikt over innført effekt, men dere bare sjekker at denne fremdeles er riktig og eventuelt oppdaterer denne. Og her ser dere også et eksempel på hvordan innført effekt kan listes opp i en tabell. For offshore så er det fint om dere tar med fakkel i lister, selv om dere ikke da trenger å oppgi effekten til denne. Har dere spørsmål om hva som skal inngå i beregningen av innført effekt, eller hvordan innført effekt skal fastsettes, så tar dere kontakt med saksbehandleren deres. Ja, da har vi litt tid igjen til spørsmål og svar. Nå vet jeg ikke om det har kommet inn flere spørsmål. Nei, det har foreløpig ikke kommet inn noen spørsmål, men hvis noen har lyst til å bare kaste seg rundt og slenge noe i chatten, så har vi tid til det. Hvis ikke, så tenker jeg at vi heller takker for at dere var med på møtet, og så takker vi for de spørsmålene som har kommet inn. Og så vil vi gjerne da bare gi dere en huskeliste til hva dere skal gjøre videre nå etter dette møtet. Skal vi se. Der. Det kommer nå. Ja. Det viktigste er jo at dere har sikret at dere har tildelt rollen energi, miljø og klima i Altinn, slik at dere kommer inn i skjemaet.
Dette er noe som blir ordnet internt i organisasjonen deres, og hvis dere har problemer med rettighetene selv etter at dere har blitt tildelt det, så kan alltid en brukerservice hjelpe dere med det. Så vil vi anbefale at dere bruker dyplenken som jeg har lenket til i presentasjonen her for å komme rett til skjema i stedet for å måtte trykke seg gjennom diverse sider. Og så ber vi dere gå gjennom skjema og gjøre nødvendige endringer i henhold til det vi har snakket om i dag. Og det viktige for oss er at dere tydeliggjør om det er en endring eller ikke på skjema side 1 enn i det tekstfeltet. Og så oppfordrer vi dere til å sende inn skjema innen 1. desember 2021 slik at vi får på plass rapporteringsskjemaene deres. Hvis dere skulle ha noen tekniske spørsmål til selve skjema, så kan dere rette dem til meg eller til Øyvind Rasmussen. Hvis dere har mer detaljerte spørsmål til innhold eller krav som gjelder din virksomhet, kan disse rettes til saksbehandler. Har vi fått noen flere spørsmål som... Spørsmål om forskjell på endring og vesentlig endring. Ja, så vesentlig endring er jo definert i MR-forordningen artikkel 15.3. Det er en liste over hvilke endringer som er å anse som vesentlige. Når det gjelder endringer ellers, så er det jo om det er noen endringer som følger av regelverksendringer, altså det vi har snakket om, for eksempel det som gjaldt karbonater, at man må endre metodetrinn fra 1 til 3. Det er en sånn type endring. Jeg skjønner det er litt forvirrende, men skjema vil jo også veilede dere litt til å angi noe om det. Ja, og så innfyrt effekt på fakkel. Ja, det er vel ikke så lett å angi en innfyrt effekt på fakkel, men det er fint at man har en fullstendig liste egentlig over utslippskilder i tillatelsen. Mange av dere på offshore har jo allerede sendt inn det til oss, men ofte opplever vi at total innført effekt ikke stemmer med total innført effekt oppgitt i skjema. Det er på første side er det angitt, men du kan sikkert så, si noe mer. Jeg bare tenkte at jeg skjønner godt spørsmålet om fakkel, for det er litt rart. Det vi ønsker at dere gjør er at dere skriver fakkel inn på lista, men uten at det står noe megawatt på den, men bare så den er med i lista. Ja. Da... Er det vel ikke noen flere spørsmål som har kommet inn? Hvis dere skulle ha noen spørsmål dere kommer på etterpå, så kan dere jo sende e-post til oss. Og som sagt, så ta kontakt hvis det er noen tekniske utfordringer med å komme inn i skjema. Så da tenker jeg at vi bare takker for møtet i dag. Og så håper vi at det er selvforklarende og enkelt å fylle ut skjema. Fint!